hvis det blir noe mer problemer, så bare sender vi ham på Max Fort Westerway. Vi kan eventuelt bli liggende igjen her, mens vi bare øker avstanden han har til trusselen. Fishing vessel, this is warship Foxhawk 1-3, that's all copied. We've altered course westwards and will proceed out of your area. Request that you stay approximately 1 nautical mile clear of me as I'm escorting dangerous goods. Over. Griffin, Charlie Oscar, over. Avstand 056. This is Charlie Oscar, break. Kan du ta kontakt med den fiskebåten som nå på 69? Han snakker dårlig engelsk. Han sier at han en fiskebåt. Ta kontakt med han og prøv å snakke med han på arabisk. Og les courtesy call, over. Har vi track på nå, Elias? Ja, har vi fin track. 20 knop. Ja, vi kan. Hva skjer på deg i babolåret? Sett, starter tracking. Vi har mulighet til å ha brekket hatt. Vi har mulighet til å ha brekket hatt. Vi har mulighet til å ha brekket hatt.